Hei igjen. Atter en gang er jeg i Nederhubben. Jeg logger på for omtrent første gang siden vi drepte Enderdragen. Og siden sist så har Amund igjen vært ganske busy. Her faktisk bare 10 minutter eller sånn siden jeg var her sist, og nå ser det helt annerledes ut. Han driver og utbedrer hulen som fører bort til portalen vår her. Og jeg har planer i The End. For som man kanskje så når man først dro til End og tok knerten på dragen, så mistet man nesten alt man hadde. Så jeg lut fattig. Ja, lut fattig jeg ikke, men jeg mistet ganske mye bra gear. Jeg har ikke, jeg tør ikke gå med diamantrustning på meg lenger. Og jeg hadde en veldig bra bue som er borte. Jeg hadde et veldig bra sverd som er borte. Så med andre ord, vi har litt hastverk i forhold til det å få bygd oss et XP-system. Her er Amund. Vet ikke helt hva han driver med. Åja, han trenger endstone. Han er ikke med meg på chatten i dag. Ja. Vi må ha en XP-grinder, så vi faktisk kan utnytte det at vi har dratt til The End. Da tenkte jeg som så at det er mest... Hva skal vi kalle den? Tenkte som så at da er det bare å sette i gang. Vi skal bevege oss 100 og et eller annet blokker ut motsatt vei av der øya er. Skal vi se. Jeg tror kanskje vi skal ta og... Vent, har vi en sånn her? Det har vi, vet du. Og vi har en kiste her. Nå bruker vi den i stedet. Skal vi se, vi må legge igjen det som det ikke er så farlig å miste. Nei, det som er farlig å miste. Sånn trenger jeg. Vannbøtta er ikke så farlig med. Halvparten av pilene. Dessverre, det bryr jeg meg ikke så veldig mye om jeg mister. Ok. Der er en bitteliten... Det var det jeg syntes jeg så når vi falt ut for kanten. Men jeg passer på så jeg ikke ser på det. Jeg er skikkelig uheldig nå, så faller jeg ut for. Jeg tenkte jeg skulle gjøre det pent med en gang. Så planen er å lage det mønstret der. En 3x3, tre bred djupt, rett ut sånn. Men jeg tar bare den smale stien nå først, så tror jeg tar en liten hurtig redigering av den sekvensen her. Så ses når jeg faller ned eller er ferdig. Hva nå som kommer først. Nå kom jeg på noe her. Dette kan bli veldig, veldig dumt. Men, vi ser. Treffer jeg? Det vet jeg ikke.
Det blir her, kanskje. Veldig mange av dem ut på der. Ok. Oh god. Gå vekk. Gå vekk. Det skulle holde, tror jeg. Da får vi gå og fullføre. Da er vi så langt unna at vi ikke ser, det vil si jeg ser litt grann av den fortsatt. Jeg lurer på om vi da jeg går og henter enda en stekke. Straks tilbake. Da har vi bare brua foran oss. Jeg har satt fakler hver tiende blokk bortover, det burde holde. Nå er det bare å bygge ut. Det her er utrolig nervepirrende. Jeg har ikke lyst til å få det hjerteattakket det er å falle ned her. Det er så fett. Ok. Skal vi først fullføre gangbrua. Man kan kanskje spørre seg hvorfor vi lager den gangbrua. Det er fordi vi skal lage et mobsystem, og det mobsystemet må være sånn. Det må være så langt unna resten av landmassen her at de ikke kan spåne andre steder enn akkurat der du er. Jeg tror kanskje at jeg har overdrevet litt grann. Nå må jeg huske på, her er det tull, ja, der. Overdrevet litt grann med avstanden, men bedre å overdrive enn å underdrive. Det kommer til å ha veldig mye å si for effektiviteten på den mob-trappen som vi skal bygge. Skal vi se. Nå har jeg sikkert alt for mye planker med meg, men jeg kan jo begynne å lage en plattform i enden her. Jeg kommer til å lage vegger. Oi! Riktig. Jeg har en plan for fancy vegger. Og taket er jeg ikke helt sikker på hva jeg skal gjøre med, men jeg kommer i hvert fall til å legge vann oppå det. For å gjøre det umulig for endermennene å hoppe oppå der. Sånn. Skal like gjerne ta og bygge ut litt her sånn da. Nå er det fortsatt sånn at jeg ikke har noen umiddelbare planer om å falle ned. Vi trenger et ganske stort arbeidsområde her ute. Skal vi se. Hvor stort skal vi lage det?
16 i hver retning. Da bør vi ha... Skal vi ta 16 ut fra midten? 3. Ja, jeg tror vi gjør det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Da har vi et ganske stort område, tror jeg. Gjør den samme innretningen her. 4, 5, 6. Ja, da har vi et ganske digert rom. Tror kanskje jeg kommer til å gå bare 16 ut, så det blir 1-2 omtrent. For vi trenger plass til selve mekanismen, og så trenger vi plass til lagerområdet og litt forskjellig. Så da begynner jeg med det. Straks tilbake. Og pling! Da var en plattform på plass. Jeg tror det skal være plass her nå til å sette opp litt enchanting-område, reparasjonsområde, lagerområde, kanskje en liten farm. I verste fall så får man bare utvide plassen. Så har jeg dratt over de greiene som jeg tok med meg hit. Skal vi se... Prøve å lage ferdig tunnelen ut hit først, tenkte jeg. Det skal jeg gjøre på den måten her. Det vil si jeg har ikke egentlig kommet frem til nøyaktig hvordan det skal bli enda. Blir det noe sånt nå da? Jeg tror jeg egentlig vil ha det motsatt. Som i... Sånn, tror jeg. Og så er jeg ikke helt sikker på heller hvordan jeg skal gjøre mønstret. Lys, mørk, lys, mørk. Skal vi se hvordan det her blir senest ut. Det her blir, det her blir pirk. Oi. Jeg tror jeg egentlig trenger... noen blokker som ikke gjør så mye med at det mister. Tenk, hvordan blir det best å løse det her da? Nå kan jeg gjøre sånn. Men jeg kan ikke gjøre sånn før jeg har gjort sånn. Nei! Det er vanskelig å være kreativ. Og der forsvant den, ja. Det blir to høy. Vi skal ikke ha høyere tunnel, fordi da, ellers så vil de Enderman dudesa kunne komme inn. Det hadde vært kult å ha de her vinduene på hver side, sånn som det der. Selv om akkurat nå så får vi ikke utsikten i øyehøyde, men gjør det noe? Tror vi gjør det sånn. Som betyr at jeg må sette opp sånne for hver annen vær. Og så,
Det blir gøy. Ok, jeg kommer tilbake når jeg har fått litt fremgang i det her, tror jeg. Og da... Jeg tror det her blir litt kult, ja. Det tror jeg. Aha. Så lurer jeg også på om vi kanskje skal tillate oss et 2,5 meter høyt tak. Så jeg blir nødt til å gå langs toppen her. Langs toppen her og gjøre sånn, tror jeg. Fordelen med det er også at jeg kan kvitte meg med de faklene som jeg har satt underveis. Endermennene begynte å spåne opp på toppen her mens jeg jobba. Det var ikke spesielt populært. Skal vi se. Sånn. Hoppe ned og se hvordan det blir. Og så vil vi få... Nå har jeg ikke med meg, jeg er ikke sikker på hva slags tak jeg skal ha her. Kanskje det blir... Det må jeg tenke litt på, faktisk. Det må bli et eller annet som jeg kan ha i slabs. Kanskje jeg kommer til å repetere mønstret i gulvet. Gir det mening? Gjør kanskje det? Vi får se. Vi får se. Ny oppdatering. Sånn blir det da. Jeg tror jeg kommer til å gå for det. Og jeg har jo tullet litt. Jeg har jo faktisk materialer som jeg kan bruke for å simulere det her. Faktisk i overflod. Sånn. Der. Nå skal vi se. Lys, mørk. Lys, mørk. Nei. Åja, stemmer. Det her er de nye slabsa, det her. Den så ut som en trapp når jeg plukket opp den. Hvor ble det av lyden min nå? Wow! Det var lag, det. Lurer på hva som skjedde der. Nei! Ja, det er det som skjer. Serveren er ikke den aller raskeste. Så jeg håper å få gjort noe med det over nyttår. Hva? Hæ? Hvordan gjorde jeg det? What? Ok, der. Skal vi se. Ja! Her har vi det, vet du. Får du fortsatt litt grann rom å gå på. Så må vi lyse opp på toppen. Der. Da. Litt ensformig, men det er jo ikke noe. Vi skal bare bruke det her til transportetappe uansett. Okidok. Jep, der gjorde jeg det. Ja, nå legger serveren igjen. Ja, det var en hel hjernerystning igjen. Tror jeg skal slutte å gå med hjernerystninger, faktisk. Det blir for dyrt i lengden. Åh, vi får gjøre sånn. Jeez. Jeez Louise. Ok. Faktisk. Når jeg først gjør sånn. Nå har vi
Helt sånn. Sånn. Skal vi finne på for nå? Hva er det Einar holder på med? Jeg har ikke noen røde blomster. Hva? Ingen røde blomster? Åh, jeg hadde to minecarts på meg som jeg egentlig hadde tenkt å legge igjen på min side av basen. Faenskap kommer sjelden alene. Ja, her har vi røde blomster. Vi tar med noen av de også, for sikkerhets skyld. Hvor? Der. Jeg trodde aldri jeg skulle si det, at det manglet røde blomster, men det gjorde jeg nå. Eller roser heter det faktisk. Roser. Nå skal vi se. Den fikk jeg med meg, ikke sant? Ja. Åh, mat og masse materialer og... Ja da, good going, Einar. Det var veldig mye netherbrick. Ta med det. Nå skal vi ha igjen den, og så skal vi legge igjen det. Se, ta. Jeg tenker drasse på det lenger. Jeg tror faktisk jeg trenger å ta høl på den her, jeg. Jeg trenger litt materialer også. Åh! Why are you so stupid? Jeg så ikke bak meg. Jeg drev og gikk på toppen av rekkeverket som jeg driver og bygger. Og så gikk jeg bakover, og så satt jeg en stair, og så gikk jeg bakover, og så satt jeg en stair, og så plutselig så var det ikke noe mer bak meg lenger. Åh. Hva holder jeg på med? Jo. Vi skal lage oss color-themed rustning. Jeg tror det her ble omvendt av det jeg egentlig har, men det får så være. Sånn. Haha. Ja, så trenger jeg basic supplies. Nei, klarer seg med en øks. Og et sverd. Sverdet skal der, sånn. Jeg drasser med meg det gjerne bort. Legg igjen. Ah, jeg hadde orange. Ok. Jeg er blind. Ok, tilbake til nedre. Sånn, da er jeg på vei tilbake. Har samlet opp det jeg tror jeg trenger. Litt sånn forskjellig. Og jeg ser ut som om mammen er stort sett ferdig. Det funker. Han mangler lys her fortsatt. Det kan vi prøve å hjelpe han med. Åh, ja, det var super nødvendig å ha en jernbane her. Ja, ja. Litt raskere går det. Og da... tror jeg... jeg har fått en A, at jeg har fått en enderman på taket. Da tror jeg at jeg har fått den endelige formen på plass. Vi har utsikt ut mot intet på hver side. Og et ganske funky mønster. Så gjenstår det bare å fullføre hele veien. Det kommer til å ta meg en veldig lang stund, så jeg tenker jeg avslutter videoen når jeg er ferdig med den biten. Og en siste oppdatering. Jeg har sittet i, ja, 3-4 timer kanskje. Og fullført tunnelen. Den ble ganske funky. Gjenstår fortsatt å få inn litt lys her. Jeg mistenker jeg kommer til å bytte ut en og annen av de her med glowstone.
skal vi ha en jernbane i midten, med mulighet til å løpe ved siden av. Og jeg har laget et rom her borte. Skal vi se. Ups. Han så meg ikke. Ja. Her er det du spawner når du kommer. Aggro deg nå? Nei. De bare bestemmer seg for å lage lyd. Yes, så... Og her er rommet som vi har laget fra før av. Da kan jeg vel... Ja, jeg kan fullføre her oppe også, kanskje. Nei, jeg har ikke noe å holde vannet tilbake med, ellers så skulle jeg hatt... Eller skal vi? Så jeg tror jeg gjør det sånn, jeg. Hvordan da, sier man da? Skal vi se... Det jeg gjør er å pakke inn det området jeg har tenkt å ha vann i med løv sånn her. Prøver å unngå å falle utfor. Det har gått bra så langt, bortsett fra det lille uheldet som vi så. God. Ok, vi er trygge. Sånn, så setter vi bare vann sånn her. Der. Ja. Sånn. Så fjerner vi bare løvet. Det er rimelig sent nå, jeg burde egentlig finne senga. Men man har ferie. Så da. Jeg tror jeg traff en enderman. Sånn. Så det vi får nå her. Det er et skikkelig kaos, egentlig. Det må jeg gjøre noe med. Sånn det. Jeg kom plutselig på at... Spåen er faktisk her inne, og her var det nesten ikke noe vann som var i veien. Så jeg måtte bare fremme masse løv, så ordnet det seg til slutt. Mangler vann et par steder her, men det gjør ingenting. Det vi har fått nå da, det er den her vakre vanneffekten på hver side, sånn siden det uansett ikke er så mye å se gjennom vinduene. Så... Har jeg et lag med wood oppå de havslabsa her. Havslabsa her. Slik at vi ikke får det dryppende vannet. Så neste del av programmet blir antageligvis å lage en jernbane. Og så begynne på selve prosjektet igjen. Så, bye bye.